I denne oppgaven vil vi at du skal prøve ut automatisk transkribering av lydfiler. Og det du skal bruke er online-versjonen av Microsoft Word. Aller først så skal du lage et intervju med minst en person til som varer i minst 60 sekunder. Dette intervjuet det skal vi senere transkribere. Det finnes en flott funksjon for å spille inn lydfiler inn i Word som jeg skal vise deg om et øyeblikk. Men et alternativ det kan jo være for eksempel å bruke taleopptak-appen på en mobiltelefon, eller så kan du bruke tale-appen som du finner inne i Windows 10 for eksempel. Hvis jeg nå skriver taleopptak, trykker jeg her, da kommer jeg inn i appen for taleopptak, og så trykker jeg på record. Her spiller jeg da inn lydfila, du ser at du har en klokke som går der, så du vet at du kommer over 60 sekunder, og så trykker du på stopp når du er ferdig. Så kan du da gå ned i høyre hjørne, trykke på disse tre prikkene og velge åpne filplassering. Og det du vil se, det er jo da at det kommer opp en utheving av den fila som vi akkurat spilte inn, og den fila kan jeg klikke på sakte to ganger, og så skal den hete Magnus Transkribering, som skal være filnavnet, altså ditt navn og transkribering. Så kan vi gå tilbake til online-versjonen av Word, og da har jeg logget inn på portaloffice.com, kommet inn i Office 365-vinduet mitt. Jeg går så inn og trykker på opprett på denne plussen borte til venstre, og jeg skal opprette et tomt Word-dokument. Når jeg kommer inn i dette Word-dokumentet, så skal jeg stå på skillekortet hjem, og så skal jeg gå helt bort til høyre, og der ser dere at vi har en knapp som heter Dikter. Jeg trykker på pil nedover ved den, og velger Transkriber. Så trykker jeg på den knappen. Da får vi opp verktøykassa for Transkriber borte til høyre. Og som jeg sa innledningsvis, her kan du faktisk også spille inn selve intervjuet lydopptaket rett i Word. Det er faktisk kanskje det enkleste, å slippe å gå med tredjepart verktøy for lydopptak. Men i det jeg skal vise deg nå, så er det jo ofte sånn at man har spilt inn i et annet verktøy enn Word, så nå skal jeg vise hvordan du tar en lydfil inn i Word og får den transkribert. Jeg trykker på last opp lyd. Vær oppmerksom på at hvis du ikke får fram denne funksjonen, så tror vi den fungerer i de fleste nettlesere i PC-verden nå, men når vi prøvde det ut på Mac, så var det sånn at da måtte vi bruke Chrome. Her har jeg en lydfil og et intervju på ett minutt av min kollega Sonja, og jeg trykker åpne. Og det som skjer nå borte til høyre, det er at AI-en, kunstig intelligensen, algoritmen, tygger denne teksten. Man må ha tilgang til internett. Og du ser prosenten går oppover borte til høyre, slik at nå om et lite øyeblikk så kommer den teksten opp ferdig transkribert. Hvor lang tid dette tar, det avhenger selvfølgelig mye av lengden på innspillingen, hvor rask datamaskin du har, og hvor god internettconnection du har tilgjengelig. Nå er min ferdig, og som dere ser så har vi fått høyttaler 1 og høyttaler 2. Det er ikke alltid dette er helt logisk. Et veldig godt tips er å, jo bedre mikrofon du bruker i opptaket, jo bedre og mer riktig blir transkriberingen. Med en god mikrofon kan vi vente opp til 95% riktig transkribering, og det er sånn at det er sånn egennavn, faguttrykk og sånt nå, som den har vanskeligst for å kjenne igjen. La oss se på hvordan dette ser ut her nå. Her er det jeg som starter med å stille et spørsmål til Sonja. Så hvis jeg nå trykker på denne pen, og dette skal du også gjøre i din oppgave, så skriver jeg inn navnet mitt. Du skal også skrive inn navn, men du kan godt bruke fiktive navn, og i noen tilfeller i forhold til intervjuer, så skal det jo typ være intervjuer og intervjuobjekt og så videre, men vi vil at du skal gjøre om det på alle disse høyttalerne i denne fila. Jeg går ned og trykker her, og så her endrer alle til Magnus. Når vi først er på dette stedet, skal jeg også vise at her kan du gå inn og redigere teksten. Hvis jeg nå for eksempel vil ha stor S i Sonja, så går jeg og redigerer eventuelt feil ord og feilstavinger her. Når jeg er ferdig, så trykker jeg på denne haka for å bekrefte denne forandringen. Og da ser dere at alle Magnus-høyttalerne har forandret seg. Jeg viser det en gang til med Sonja. Jeg trykker på pilen her på pennen, skriver inn Sonja, og så endrer alle, og så trykker jeg på
bekreft. Trykker jeg på den. Og som du ser nå, så alle nedover her forandret. La oss høre litt på hvordan dette høres ut og ser ut når talesyntesen går. Hei Sonja, takk for at du ville være med på dette intervjuet. Bare hyggelig. Som forsker, Sonja, hva syns du om å transkribere intervjuer? Og da ser vi at den går fortløpende nedover. Så går vi inn i legg til i dokumentet. Og da skal du velge det nederste valget som heter med høyttalere og tidsstempel. Trykker vi på den, da får vi overført det fra høyre til venstre over i selve dokumentet. Og legg merke til at øverst på toppen i Word-dokumentet ligger det nå lenke til lydfila. Og det du skal levere nå da dette dokumentet med ditt navn og transkribering. Det kan du levere i Canvas. Eller du kan levere en delingslenke til dette dokumentet ved å gå på del oppe til høyre her. Velger alle, tar vekk redigeringsmuligheten for sensor og trykker på bruk. Og så trykker man på kopier kobling. Og så trykker jeg her på kopier. Og den linken den ligger nå på utklippstavla mi. Og den kan jeg levere som innleveringen av denne oppgaven i Canvas. Lykke til!